Ja, hva, vi har jo snakket om dette her, Hjelp meg litt, da ja, gutta. Dere har, vet jo hvem uh, Vi diskuterer jo altså, det vi, ja. pleier, vi pleier å kjøpe FHM når de har den forsidejakten. Og så pleier vi å se på bildene. Og så pleier Magdi å gjette hvem jeg syns var finest. Og så pleier jeg å gjette hvem Megdi synes er finest Og for, sånn fortsetter det. Men har dere lik smak? Sånn, uh... Nei. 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 Det har jo vært selve vært... limet i Karpe Diem. At vi, vi har Hvis vi har hatt helt lik smak, så vet jo jeg at han er Liksom tiltrukket av kona, ja. kona mi. altså. Ja. <laughs> Så enkelt. Det er jo coky. Men ingen damer. Men jeg hadde med han litt kjendisdamer? Har han liksom sagt at noen er hotte før? Sissel Skilsbø ja, har du nevnt en del ganger. Ja, hun er jo helt fantastisk. Blir helt eh, Halvkram. Selv med uggs. <laughs> ja, ja, tror du hun har på uggs? Ja, jeg tror faktisk ja, det. det. Tror ja, hun er typen ja, til hun å ha, ja. råkke